Da vi tilbake fra min lille verden. Jeg heter Elinor, jeg bor i Nord-Norge, og i dag det 31. mars 2020. Verden i et kaos som ikke har sett maken til, på flere hundre år i alle fall. Og jeg sitter i mitt dyrkerom, kaoset mitt. Bare nyt plantene, som jeg til og med har glemt noen dager. Og de her stakkars paprika- og chiliplantene har fått kjørt seg litt. Men de vokser på. Dette paprika. Og de har dere jo sett noen gang nå. Den her Anaheimen her, for eksempel, ser jo ut som den. Bortsett fra de gule bladene nede, så ser han jo veldig fin ut. Om jeg får lov å si det selv. Jeg gjorde visst det. Vi skal ikke snakke om det som foregår i verden. Det er lov å si at man lei. Nei, men jeg vil ikke fokusere på det. Ja, jeg har altså da holdt på her og prøvd å få en oversikt, og det er noen frø som jeg ikke finner. Mine egne frø da. Noen planter, physalis, noe sånt. Men jeg har jo fått i jorda det jeg finner, og det virker så det blir nok planter. Man skal kanskje ikke ha alt hvert år. Og ting jeg plagdes med i fjor, kan jeg jo kanskje forbedre i år. I alle fall. Jeg har ingen problemer med å få tak i jord hvis jeg vil kjøpe jord. Derimot så har jeg en sånn prinsipp. Jeg kaller det den der hemmelige skotten som bor i meg. Jeg har alltid tullet med det. Men jeg har noen stygge gamle verandakasser fra i fjor. Noen som jeg arvet, og de har begynt å gå i oppløsning. Men det var ikke kassen i seg selv, det var jorda fra i fjor. Den bruker jeg på nytt, som jeg gjør med alle de andre plantene. Og det blir en utfordring for meg selv hele tiden å tenke på hvor mye jord har jeg, hvor mye jord trenger jeg. Jeg lager bokashi, så jeg må ha ferdig tina jord, og det er ofte det jeg bruker sånne her ting til. Og dette nå siste rest av det jeg har, pluss jeg fant en potte her som er noe som er oppi drivhuset da, som jeg har vært chili i fjor. Men utover det så begynner det å åle hardt med jord. Og skal vi se, om en måned, kanskje om en måned at vi begynner å se bakken igjen. Men da det fullt her og ute. Men jeg er jo så glad for at jeg har den her potteskjulet mitt / vinterhagen. Det er masse jeg setter ut dit. Ikke alt som har overlevd da vi har hatt. Jeg lå i telt i går natt. Jeg bruker å ligge i telt rett utenfor huset. Og gikk og la meg, det var fint, og sånne stjerner, og tenkte, ja, dette var jo greit. Og sto opp om morgenen og fikk litt sjokk. Det hadde faktisk vært 9 minus på natta. Vi får se hvordan dahliaene uti der tåler det, for det er ikke helt tett inn til huset, så der kommer det ned isvann. Men det jeg gjør, jeg tar altså jorda. Dere skal få slippe å se på det. Men jeg bruker en sånn her type kasse. Sleng jorda oppi den, bøtte det balje under, og så stetter jeg og siler den. Mulig jeg har visst dere det før. Ja, det har jeg. Jeg tror det var på den aspargesvideoen. Så hvis dere ser på den fra i fjor. Men her inne er det litt trangt. Det skal jeg ordne til etterpå. Beklager at jeg forsvinner hele tiden. Nå har jeg tatt ned igjen litt av de her tingene. Og jeg er glad, men sjokkert. For her hadde jeg jo lagt pastinakkfrø til spiring. Nå vet jeg ikke om du klarer å se det, men her er jo en masse frø som har begynt å spire. Så nå er jeg jo nødt til, vi skal få litt vann også, nå er jeg nødt til å gi de potte. Og jeg så også de 2 frø ut av de jeg la ute i drivhuset, i store bøtter. De har også begynt å spire, så her, det blir pastinakk i år. Vi ser om jeg har noen potter som
Hvis jeg forsvinner veldig plutselig, dere hører et lite hyl, så det for at stolen min knekker. Vi får gå i bøttekolleksjonen. Jeg må nok ha noe sånn her, sånn som de største her, for at det skal bli noe vits i. De der synes jeg litt kort. Ja. Så jeg skal så pastinakk om en stund. Den der var jo kort, og den var også kort. De her tre. Her tror jeg vi kan så litt pastinakk. Vi kan jo ta en titt på det som i orden. Jeg skal også så, beklager at jeg sitter med ryggen til, jeg skal så litt flere morsomme ting. Så skal jeg gjøre, jeg må sitte i ro, det er ikke min sterke side. Fjorårets løkhøst. Nei, jeg hadde en del løk som ble bra. Men det her er både sjalottløk og vanlig gul løk. Det her er de fra frø. Og de ble rett og slett for tørr. De klarte ikke å få det til å vokse, så jeg skal prøve i år. Sannsynligheten for at de går i stokk er jo stor. For det her de er jo ikke varmebehandlet sånn som de kjøpte satt løkene. Men jeg nekter å la de gå til spille. Så har jeg en del frø, noen blomster, arabisk kaffe. Den har jeg prøvd noen gang. Får den aldri til. Men jeg har jo flere frø, 1 eller 2. Da bruker vi de. Og så jeg kalebass, eller flaskekurbits, tror jeg noen kaller det for. På engelsk kalles det for gourd, og det finnes enormt mange varianter der. Men det skjedde jo ingenting med min. I fjor fikk jeg blomster faktisk på en, men da var vi jo kommet til august, september eller noe sånt. Da er det jo strengt tatt høst hos oss. Så da skjedde det ingenting. Så det synes jeg gikk så tregt, så da tok jeg de rett og slett, skal jeg vise, og sette de på skohylla mi i gangen, den der varmehylla, der som jeg hadde sett luftværen. Og så, 2 dager etterpå, så bare pop, hoppet de opp. Nå angrer jeg jo litt, for det var kanskje litt tidlig. Disse tenker jeg å ha ute i potteskjulet. Her kommer det mer løk. Sånn er det når man gjenbruker jord. Det er mye alltid forskjellig. Oi, oppsann, unnskyld. Jeg skal så litt urter i dag. Oreganoen har jeg sådd, men jeg skal ha den aller viktigste av alle. Hvor er du? Der. Kamille. Jeg ga bort noen frø i fjor. Jeg byttet bort noen frø. Nei da, men jeg har nok. Jeg har prøvd å ta mine egne frø også. Så det blir mye urter. Den her vet jeg ikke hva heter på norsk, men den kalles for bee balm. Nei, jo, herb bee balm lemon. Beautiful and tasty. Så det er jo egentlig like mye for pollinatørene som det er for meg selv. Timian. Så har jeg jo den her berømte røde agurken. Den bytter jeg også bort frø på. Skjedde veldig lite på min. Og hun fikk en liten agurk hun andre, men hun bor jo i Stockholm-området. Ja, helt annet klima enn her. Så vi får se i år hva som skjer. Jeg skal ha mer dill, mer persille, sitronmelisse. Jeg har litt her. Hvor har jeg den? Nå har jeg ommeblert, så nå kjenner jeg ikke igjen layouten min. Ja, urter skal såes. Kaffe skal såes. Løken skal flyttes om. Men det viktigste i dag, tenker jeg, er at den her skal få en vanlig potte. Den begynner å bli litt gul. Se på min single seed challenge. Jeg har fått 2 ekte blad på tur med 3. og 4. Det her blir så bra. Jeg tror ikke han liker seg i denne vide potta. Jeg er så redd for at den skal bli for våt. Og så han blir litt gul. Så nå har jeg sett den under
det gode dyrkelyset mitt. Det dyre. Ellers har jeg vanlig. Yes. Så skal jeg flytte dine kjære. Mine kjære små. Den så ikke levende ut. Neimen. Tenkte jeg skulle vise dere. Sånn. Fokus. Nei. Så jeg gjør sånn da. Snodig. Der! Se! Dette skal bli en nydelig, deilig pastinakk. Oi! Faktisk så ble det jo mange flere enn jeg hadde våget håpe på. Oi. Sånn. Skal bare legge det forsiktig rundt her. Det blir alt for tett. En pastinakk blir det. Spørsmålet er hvor stor de skal bli. Og om jeg tør å flytte på det igjen. Tror jeg jo ikke. Det gikk ekstremt mye jord i denne potta, hun var svær. Så nå har jeg tatt nesten hele den verandakassen tømt. Og likevel så holy moly for en bra grobarhet. Da tror jeg var litt for raus med frøen, men samtidig så blir det vel ingenting av de til neste år uansett, så det er vel like greit å så det jeg kan. Pastinakk, det vil jeg ha hvert år. Og så håper jeg at jeg klarer mine egne. Det var mye. Sånn der. Ja, det var litt der. Det her er... De her er jo ikke sånn enormt stor da. Sånn som de vi kjøper i butikk. Eller de som er hybrid. Dette er faktisk som så mye annet en kulturarvsort som heter... Oi, ja, hva heter det? Det har jeg glemt navnet på nå. Den er jo... Den heter... Hvor er du, frøposen min? De er i hvert fall gode og spiredyktige, og jeg må faktisk ta en bøtte til med. Jeg skal ha litt jord på toppen her. Jeg bruker av den gamle... chili-jorda. Så skal jeg sette de ute. Disse skal jo ikke stå her nede. Disse skal ut i døgn. Ja, skal de det? Skal de... Jo, jeg tror jeg setter de i drivhuset. Jeg har rett og slett ikke plass til så mye mer nå. Klapper de forsiktig på. Sånn. En bøtte med pastinakk. Da var turen kommet til min søte One Seed Challenge. Hei, hei! Skal bare hente litt jord her. Begynner det å bli farlig lite jord. Ja. Jeg kan putte pinnen her, for sikkerhets skyld. I tilfelle jeg skulle finne på å glemme hva det her var. Skal vi se. Hvordan tenkte jeg nå?
Forsiktig med den. Jeg er spent på å se. Ja, rota har kommet helt ned her. Ser du der? Så da setter jeg den bare oppi her. Oi, som jeg griser. Det er fint jeg har et rom jeg kan grise på, uten å være så redd for det. Prøv å ikke sette den lenger ned enn den sto. Jeg tenker på den som en agurkplante som ikke vil ha rothalsråte. Nå vil han vel ha litt næring siden han er blitt så gul. Og det skal han få. Han skal få bokashi-vann av meg. Se der. En ompåta, se hvor gul han er. Stakkars. Luffa. Luffa love. Jeg håper det her går bra. Yes. God morgen! Er dere våken? Er dere våken? Hei! Hei! Skal vi gjøre litt reis i dag? Ja da! God morgen! Kom ut! Ja, kom! Jeg leter de etter godbiter. Skal vi se. Har jeg ikke gitt dere noen godbiter? Yes. Ja, favoritter. Der har vi Perla. Favoritter, så tror jeg skal gi dem noe godt. Jeg har ingenting. Så har vi, skal vi se. Der har vi jo Bella. Og Mildred. Og der går hun Petrekka. Her står det jo lett å se. Der borte er hun Dorothy. Eller jeg blander litt på Dorothy og Mildred, men jeg må se på gamle bilder. For en av de er 2 år, og en av de blir 1 år til sommeren. Tenk, alle ville ut i dag, ennå jeg ikke har lagt noe godt i. Tror dere våren kommer? Tror dere våren kommer snart? Det var det sol og flott i sted. Ja, ja. Og så har vi jo sorte gull som ligger inne på reiret. Skal vi se. Da skal jeg gjøre litt rent her. Der ligger sorte gull. Hei, ja, sorte gull. Og Perla er da Wyandotte. Dverg-Wyandotte. For en sjelden gangs skyld skal jeg få til en liten avslutning. Mine videoer har en tendens til å bli veldig brå avslutning på. Og så plager jeg seg. Med tekniske dippedungser og forskjellig. Det er jo ikke noe nytt. Jeg vil takke de nye følgerne mine. Juhu! Jeg er sikkert den minste kanalen på hele YouTube. Jeg har nå fylt 1 år, og jeg har 26 følgere. Halvparten er jo familie. Nei, det er ikke det engang. 1/3 er familie. Så det... Men det er ikke så nøye. Det var ikke derfor jeg startet denne kanalen. Jeg startet fordi jeg synes det manglet noe på norsk. Hadde jeg snakket engelsk i stedet for å oversette, og brukt litt clickbaits kanskje og sånne ting, så hadde jeg jo selvfølgelig vokst mye fortere. Men min mening med det her er jo at jeg skal klare å holde litt styr, og at noen i Norge, Nord-Norge spesielt, kan si at det går an. Jeg dyrket jo aldri før, for jeg trodde at det ikke gikk an, uten alt for mye graving og styr. Men det gjør det. Og nå blir jeg ikke sur om jeg får flere følgere. Og husk, når dere trykker på abonner-knappen, så er det en bjelle ved siden av. Der skal du velge om du vil se alt, eller bare det YouTube vil at du skal se. Vi ses! Og god påske! Men jeg regner med at vi snakkes til da. Ha det!